først så vil jeg ta opp dette med kort tid. Opposisjonen inviterte Ropstad til å holde en redegjørelse i høst. Da kunne det ha vært en ordinær saksbehandling i komiteen. Det kunne det også ha vært denne gang, hvis regjeringskollegaens partifeller hadde fremmet det som forslag i komiteen. Så det at vi har dårlig tid til å behandle disse forslagene, det skyldes ene og alene. Og det er underlig, mener jeg, at ikke Ropstad, som sitter med det store ansvaret, der barneombudet kritiserer regjeringen for manglende styring og sier det er en styringskrise i barnevernet, at ikke regjeringen søker bredere flertall i Stortinget, sånn at statsråden og politikken kan få en bred dekning. Det er ikke denne regjeringen villig til. De skal vi inn sine egne kjepphester, og så tar de dem inn etter hvert når de kommer med sine egne forslag, men å merke det som de mener de kan jobbe videre med. Hvis det er riktig som Ropstad sier, at alle disse forslagene mer eller mindre jobbes med i regjeringen, ja, da kan det bli oversendelsesforslag. Så får det god tid, da kan inkorporere det i de sakene dere jobber med nå. Og så kan dere komme tilbake til Stortinget med de vurderingene som er nødvendige for at Stortinget skal fatte sine vedtak. Så dette er en vegring i å ta inn over seg den alvorlige styringskrisen og systemkrisen som finnes i barnevernet, president. Og det er beklagelig. EMD-saker, når vi foreslår et eget utvalg for å se på EMD-sakerne, så er det nettopp poenget vårt at det ikke er saken i seg selv som er krisen. Men det er det som skjer fra barnevernet i kontakt med de familiene første gang. Det som gjør at det skjer av seg i forløpet, og den prosessen som leder fram til de dommene, ikke bare i EMD, men også i norske rettssaler, der barnevernet ikke får medhold. Det er ikke mange, men det er alvorlig inngreven i folks liv. President, det er nesten sånn at det er det å fortvile at ikke den erkjennelsen når inn til statsråden. Statsråden er byråkrat på sitt aller verste når han står her og forsvarer systemet gang på gang og ikke er villig til å ta inn over seg, som han selv sier, gode forslag. Det samme sa han når vi hadde kvalitetsreformen i barnevernet. Vi fikk lang utredning fra Ropstad om at det var gode forslag alle sammen. Det var ikke noen kritikk til et eneste forslag, men de jobber med det. Og akkurat det samme sier han nå. Hvorfor kan vi ikke få en granskingskommisjon som ser på bredden i rettssikkerheten i barnevernet, og at Ropstad kan si at dette er så alvorlig for de barna der ute,